gå til master, men jeg hadde ikke muster. Passe master, men jeg hadde ikke muster. Pengene er vekk, de er vekk. Det var hår i salaten, men det var hår i kyllingen. Kald kylling. Kald kylling, det brant med fingrene. Så litt porsjon. Kald kylling. Og jeg fikk litt så stor porsjon. Men alt i alt så dagen har vært jævlig bra.